lege ved Haukeland sykehus, og hun er en østlending som bor i Bergen, merkelig nok. Vi våger å påstå at hun er en person som vi vil se mye til i årene som kommer. En varm applaus for Elisabeth Leirgul. Ja, takk for introduksjonen, og tusen takk for invitasjonen. En lege er en man går til for å få hjelp. Hjelp når man er på det mest sårbare. Når man er syk. Men også med andre bestillinger. Legen har nemlig billetten til mange goder og tilbud som det moderne samfunnet har å by på. En skog av sosiale støtteordninger. Piller som kan optimalisere gleder i livet. Hjelp når man ikke klarer å få barn på den vanlige måten. Eller et inngrep som skal avslutte et spirende liv som ikke var planlagt. Hva da når legen reserverer seg mot å hjelpe? Av personlige grunner. Kan samfunnet finne seg i det? Dagens helsemyndigheter har nå sagt et rungende nei til dette. De vil tvinge legene til å levere det samfunnet bestiller av dem. Uavhengig av hva de måtte tenke og føle. Lov om selvbestemt abort ble vedtatt i Norge i 1978. Den gir kvinner rett til, uten begrunnelse, å få utført abort inntil 12. svangerskapsuke. Loven var sterkt omstridt, og man la inn i lovteksten en rett for helsepersonell til å reservere seg mot å delta i selve inngrepet. Abortlovens intensjon var altså å ivareta legene som av samvittighetsgrunner ikke kunne være med på dette, side om side med kvinners nye rett til å få utført en abort. Frem til det siste har det vært mulig også for leger i allmennpraksis å reservere seg mot å henvise til prosedyrer som strider mot deres overbevisning. Med den forutsetning at tilbudet var tilgjengelig på annen måte. Senest i 2009 er det sendt ut brev fra Helse- og omsorgsdepartementet som anerkjenner dette prinsippet. Dette gjelder først og fremst henvisninger til abort. Men også henvisninger til assistert befruktning for lesbiske, altså der et barn vil vokse opp uten en far og uten mulighet til å kjenne sitt biologiske opphav. Og gi prevensjonsmidler som primært skader et befruktet egg. Det er ca. 200 av landets nærmere 5000 allmennleger som vil reservere seg mot noe av dette. I 2011 kom det plutselig et rundskriv fra Helse- og omsorgsdepartementet som slo fast at denne reservasjonsmuligheten ikke lenger skal gjelde fastlegene. Da fastlegereformen ble innført i 2001, og altså i 10 år etterpå, var det ikke noe tema at den skulle gi legene mindre mulighet til å følge sin samvittighet i yrkesutøvelsen. Men nå brukes den altså som et argument for å tvinge legene til lydighet. Begrunnelsen fra daværende helseminister, Arbeiderpartiets Anne-Grete Strøm-Eriksen, er som følger. Jeg ønsker ikke at kvinner eller jenter skal havne i en situasjon der de må ta denne diskusjonen med sin lege når storsamfunnet har tatt et valg. Det har ikke lyktes departementet å finne noen eksempler på at kvinner ikke har fått det tilbudet de har krav på. Men de fastholder likevel prinsippet om at en offentlig ansatt lege har å levere det som bestilles av samfunnet, uavhengig av legens personlige holdninger. Det handler altså ikke lenger om å skaffe befolkningen et tilbud. Det handler ikke om en kvinne skal ha rett til å få utført en abort, eller til å få assistert befruktning eller prevensjon. Det handler faktisk om å beskytte kvinner mot det potensielle ubehaget det kan medføre, og oppdage at fastlegen hennes har en holdning. Når konflikten står mellom en leges dype overbevisning i et samvittighetsspørsmål, og muligheten for at noen skal måtte henvende seg til legen på nabokontoret for å få en henvisning, så synes regjeringen altså at legens samvittighet er det som betyr minst. Eller kanskje det handler om den sosialistiske trangen til at alle skal innrette seg etter det storsamfunnet synes er riktig eller bra, og ikke forstyrre orden med personlige vurderinger eller verdier.
Denne type holdninger minner mest om det man finner i totalitære regimer, og hører ikke hjemme i et demokratisk samfunn, som vi skryter av å være. Men Senterpartiets Kjersti Toppe faktisk har gått mot sin egen regjering i denne saken, og KrF har gitt sterk støtte til tros- og samvittighetsfrihet for fastleger, så har både Høyre og Venstre skuffende nok stilt seg bak dette utspillet fra Arbeiderpartiet. Statssekretær Robin Koss presterte faktisk å be fastlegene som vil følge sin samvittighet om å finne seg en annen jobb. I en debatt på Studentsamfunnet i Bergen presiserte han som svar på spørsmål at dette også vil gjelde om det for eksempel blir et lovfestet tilbud om dødshjelp i landet. Vi skjønner tegningen. En offentlig ansatt lege skal ikke forholde seg til noen annen moral eller etikk enn den landets lovgivende myndigheter, altså det såkalte storsamfunnet, bestemmer. Da Jonas Gahr Støre overtok som helseminister, fulgte han den samme linjen. Dagsavisen refererer følgende fra debatt om samvittighetsfrihet på Stortinget 22. januar i år. Når vår mangfoldige befolkning fører til at vi må splitte opp helse- og omsorgstjenesten etter religiøse preferanser og andre sympatier, står vi overfor vanskelige spørsmål som kan gi alvorlige konsekvenser for likebehandlingen, sier Støre. Dette er ikke bare tåkelegging, men en sjokkerende, nedlatende og ignorant kommentar. La det være klinkende klart. For disse legene handler det ikke om preferanser og sympatier. Helseministeren kan ta det helt rolig. Han og resten av den rødgrønne regjeringen vil få behandling for sine sykdommer hos en hvilken som helst av legene dette gjelder, uavhengig av deres sympatier. Dette handler om en dyp, grunnleggende overbevisning om rett og galt. Der det å handle på tvers av sin samvittighet betyr å gi avkall på sin faglige og personlige integritet. Dette handler derfor i praksis om å ville gi yrkesforbud til noen av landets flotte og verdifulle allmennleger. Det handler om at flere tusen pasienter kan miste en dyktig og dedikert lege for å unngå en hypotetisk dårlig følelse hos noen få. Det handler faktisk om at alle vi som gjerne vil gå til en lege som ser et spirende eller aldrende menneskeliv som hellig. En lege som kan identifisere seg med ønsket om å gi et ufødt barn en sjanse i livet, også om det skulle ha feil eller lyter. Vi blir fratatt denne muligheten. Som land er Norge forpliktet på den europeiske menneskerettskonvensjonen, som definerer noen allmenngyldige grunnleggende friheter. En av disse er rett til livet. I artikkel 2 står det: «Ingen må med hensikt bli berøvet livet, unntatt ved fullbyrdelse av en dom avsagt av en domstol etter å være funnet skyldig i en forbrytelse.» Artikkel 9 handler om tanke- og samvittighets- og religionsfrihet. Jeg siterer: «Enhver har rett til tankefrihet, samvittighetsfrihet og religionsfrihet. Denne rett omfatter frihet til å skifte sin religion eller overbevisning, og frihet til enten alene eller sammen med andre, og så vel offentlig som privat, å gi uttrykk for sin religion eller overbevisning ved tilbedelse, undervisning, praksis og, hør, etterlevelse. Frihet til å gi uttrykk for sin religion eller overbevisning skal bare bli undergitt i slike begrensninger som er foreskrevet ved lov og er nødvendige i et demokratisk samfunn av hensyn til den offentlige trygghet, for å beskytte den offentlige orden, helse eller moral, eller for å beskytte andres rettigheter og friheter. Det er ingen menneskerett å være fastlege, eller lege for den saks skyld. Tanken om at det offentlige skal ha styringsrett over de som er offentlige ansatte, uten å måtte forholde seg til at de er mennesker med samvittighet, tro og verdier, kan virke innlysende. Men det er altså en menneskerett å få leve i tråd med sin overbevisning, bare begrenset av at andres trygghet, frihet og rettigheter skal ivaretas. Hittil har man respektert legers samvittighet, uten at pasienters rettigheter er blitt krenket. Det er i et moderne samfunn som vårt helt uproblematisk å lage systemer som ivaretar begge hensyn. Det bør i et demokratisk samfunn være et mål å gjøre nettopp det.
De fleste leger vil ha valgt yrket sitt først og fremst for å behandle syke, lindre lidelse og kanskje redde liv. I møte med en gravid kvinne vil en lege med tradisjonelt kristent menneskesyn oppleve å ha to pasienter å ivareta. Kvinnen og det ufødte barnet, som også vurderes som et menneskeliv med rett til beskyttelse ifølge menneskerettskonvensjonen. For denne legen blir det umulig å la hensynet til den enes ønske om svangerskapsavbrudd gå foran den andres rett til liv. Helsedepartementet mener altså at grensen for samvittighetshensyn går ved sykehusdøren. Er det da sånn at det bare er den som fysisk har hånden på verktøyet som står etisk og moralsk ansvarlig for en handling? Selvsagt ikke. Det er opplagt inn hvilken som helst annen del av samfunnet at den som bestiller og den som utfører, begge bærer sin del av ansvaret for sluttresultatet. For en fastlege er det pennen mer enn kniven som er arbeidsredskapet. Fastlegen skriver resepter, attester, sykemeldinger og henvisninger. Legen stiller seg med sin signatur bak bestillingen videre i systemet og knytter sin faglige og personlige integritet til denne signaturen. Dette er en forutsetning for at systemet skal fungere. Det overrasker meg at helseministeren finner det hensiktsmessig å sende legen et signal som undergraver betydningen av dette. Jeg ville tro at nettopp legene som ikke blindt adlyder ordre, men tar sin overbevisning om rett og galt på alvor. Nettopp de som har integritet til å stå for noe når det er ukomfortabelt. Nettopp disse legene er det pasientene og samfunnet trenger. Jeg er ikke helt ferdig enda. Andre yrkesgrupper, først og fremst prestene, har vist mot og offervilje når det gjelder å stå opp for sine samvittighetssaker. Leger har derimot ingen tradisjon for sivil ulydighet. Leger slåss ikke på barrikadene. Vi kjemper for det som ligger oss på hjertet. Vi gjør alt som står i vår makt, selv midt på natten, for å redde liv, og som vi egentlig vet at håpet er mikroskopisk. Vi står opp for rettighetene til den svake pasienten. Vi sitter i helger og ferier og leter etter metoder for å behandle syke. Saken om reservasjonsrett handler faktisk ikke om noen kamp mot samfunnsordningene, men om at legen skal få lov til å være lege for pasientene sine, uten å gå på tvers av sin indre overbevisning. I neste runde handler det om andre saker, for eksempel dødshjelp til syke eller eldre. Vi må sørge for at samfunnet lar det være rom for å handle i tråd med sin samvittighet. Til høsten er det valg. Det er da vi bestemmer hva slags samfunn vi vil ha.